Great Place to Work er en viktig undersøkelse for Sopra. Vi bruker den i rekruttering, vi bruker den i profilering av selskapet, vi bruker den til å forbedre oss hver eneste gang vi har gjennomført undersøkelsen. Og nå er det tiende gangen vi er med, og nå tenkte jeg at det kunne være på sin plass at noen av våre medarbeidere også fikk uttale seg om hva Great Place to Work betyr for de. Det jobber mye folk her som er veldig framoverlent i buksesedlene sine, står ytterst i skoene og har veldig sånn yes we can-holdning. Sånne folk jobber der. Om Sopra er hierarkisk? Nei. Nei. Det er Norges største kompetansemiljø innenfor digitalisering. Jeg tror jeg er mest stolt av å jobbe her fordi at det er så utrolig mye flinke folk. Så du blir helt sånn, du blir helt over deg av alt den kunnskapen som finnes. Jeg jobber i 13 år, jeg blir aldri lei. Power of sharing er jo hele grunnpilaren i vår organisasjonskultur. Dette er en bedrift som på mystisk vis har fått igjennom mange år da, at hvis du er rå her, så er du bare råere hvis du lærer det bort. Vi er et stort selskap, og vi skal være aktivt i samfunnet med å dele det vi kan for å faktisk skape et bedre samfunn og en bedre verden. Det er viktig. Power of sharing. Onboarding-kurset er jo et 3-dagers crash course i Sopra. Altså kultur, hva vi driver med, hvem vi er. Og det som gjøres her, det er så utrolig viktig for å bygge gode team. Så fra første sekund så hadde jeg liksom en gjeng på 40 som er sånn her, ja. Husker vi var sammen på starten? Det å ha en på en måte inkluderende kultur, det å ha et helt klart verdisett, det her er viktig for oss. Gjennom power of sharing, gjennom de sosiale engasjementene i India og her i Bjørvika. Du kan ikke begynne i Sopra og lure på hvordan ser Sopra på sin plass i samfunnet? For det blir bare rett fra start av. Da. Men alt det vi gjør, da, det peker i den samme retning. Det handler om utdanning, det handler om utvikling, det handler om skolegang, det handler om læring. Det er vi veldig opptatt av i Sopra Steria for våre egne medarbeidere, og det har vi også tatt med oss inn i de samfunnsansvarprosjektene som vi jobber med. Sopra Steria er veldig opptatt av å bidra i samfunnet, og jeg har vært med på å holde kurs for innvandrerkvinner i IT. Og på en måte når de går fra kurs og ser den gleden av at nå kan jeg gjøre det selv, det har vært veldig, veldig givende for meg også. Det bygger på power of sharing igjen, fordi det fordrer at de ansatte som kan det stiller opp gratis på kvelden selv, fordi de vil. Så det er egentlig utrolig stilig, det henger sammen alt sammen. Da. Kan jeg få gjøre sånn? Det har vi alltid drømt om. Movie star! Velkommen til nok en Women at Sopra Steria frokost. Spesielt for oss jenter så er jo kanskje det å tørre å stikke hodet sitt fram og være synlig i virksomheten ganske relevant. Vi har jo jobbet iherdig over flere år med å prøve å øke den totale kvinneandelen i selskapet her. Det gjør noe med miljøet når det er en litt mer likeverdig blanding. Og det var jo et salgsmoment i min rekruttering. Det var det, ja. Ja, det ble masse vekt på når jeg var på intervjuet. I stedet for at vi tilhører avdelingen spesifikt her, så har vi faglige interesser. Og alle sammen har en faglig interesse som de ønsker å følge opp. Og det kan du også bytte. Hvis du skulle endre interesse etter hvert, så er det fullstendig mulig å bytte til en. I stedet for at du må søke på en stilling i en annen avdeling, så blir det veldig fleksibelt. Det som var litt annerledes når jeg begynte her, det var at man virkelig satte pris på kompetanse og oppbygging kompetanse. Det har andre steder vært sagt at viktig, men det lå ikke noe bak det. Men her føler jeg at det ligger noe bak det, at man blir satset på. Jeg begynte som graduate i Sopra Steria og utviklet meg da til konsulent, seniorkonsulent og er nå blitt manager. Og har gjort hele min karriere i denne bedriften. Vil du begynne? Ja. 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 Ok, så graduate-programmet er en samling nyutdannede som får tilbud om å begynne å jobbe i Sopra Steria. Samtidig. Og så får du bare ekstra oppfølging.
For kursing, for ekstra turer. Men det er også en arena hvor vi kan bli kjent med å skape et nettverk på tvers av organisasjonen. Jeg har jo blant annet vært i København sammen med de andre graduatesene allerede. Det har vært en veldig gøy tur og lært veldig mye om hverandre og selskapet og vår rolle i et team. Det er jo masse faglig som skjer også, fra morgen til kveld. Så her er det masse aktiviteter. Det er jo en bedrift som har veldig mye sosialt i seg, som gjør at man kan strengt tatt leve hele livet sitt på Soprasteria i form av alt fra hytteturer til sosiale sammenkomster, fagkvelder, og det er så mye man kan gi seg ut på. I Soprasteria så er jeg blant annet med i Shells Angels der, som er husbandet til Soprasteria. Det er en whiskygruppe, det er bowlinggruppe, dannelsesgruppe. Og så er det en toppturgruppe. Du er leder i... Jeg leder i klatregruppa. Når vi vinner prosjektet, så kommer blant annet vår daglige leder. Han ringer i bjella, og da kommer alle. Her er det ganske god takhøyde. Og målet her er at champagnekorken skal treffe taket. Vi har store sommeravslutninger og nyttårsball og sånne ting, og vi må til leie Oslo Spektrum. Du kan se for deg da. Du står midt i Oslo Spektrum på scenen. Det er mørkt, lyset går opp, og foran deg står det mange hundre mennesker som bare jubler og klapper og smiler. Det er verdens mest takknemlige publikum. For det er vennene dine, det er kollegaene dine. Vi har av og til faggrupper og julbord, og for eksempel innebandygruppa i Soprasteria kan ha juleavslutninger. Og så det er mange små og store feiringer, og jeg tror det er viktig å ta glede i det man gjør ofte. Det er så god stemning på det. Det er god skiv, fin flyt, og det er sånn her, ja, her jobber jeg. Well done, liksom. Så altså, tror jeg ser ikke det skal være, men jeg tror nok at hvis det hadde stått 400 stykker bak her, så hadde de gjort sånn her. Og det er ganske kult, da.